Jeg Ola Jæger, Formula driftsfører I USA, kjører for Team Japan Auto. Mitt navn Tor-Anders Ringnes. Jeg har kjørt siden 2008. Kjører en Toyota GT86 og også Toyota-ambassadør. Når jeg skal frakte bilen min til og fra treff, jeg så heldig å ha en Ifor Williams lokka biltransporter. Det Norges råeste biltransporter. Første prøveturen min med min Ifor Williams var til Morana tilbake. Det nesten 250 mil. Det var som en drøm å ha bak trekkbilen. Vi har med oss veldig mye utstyr på tur. Foran her så det dekkstativ. Det plass til 8 felger med dekk, som gjør det mye enklere å lesse bil når vi skal på langtur, da vi ikke får plass til alt I varebilen. Det som det aller beste med denne hengeren her, det at den såpass brei, så at det lett å få av og på bilen. Resebiler og spesielt driftebiler veldig breie. I tillegg så har den en elektrisk vinsj, så hvis du kjører et stykke på treff, noe som sikkert aldri skjer, men det skjer jo innimellom, så kan du vinsje bilen på elektrisk. Det som veldig viktig for meg når jeg skal reise rundt I Norge, det at jeg har en lokka biltransporthenger, så bilen min står trygt inne. Det viktig å ha lys, vinsj, at den brei inni, gode fjærer og tilt, så jeg får inn min breie, lave Toyota GT86.